Leksjon 1. Hva heter du? Hei, hva heter du? Jeg heter Anna. Og du? Jeg heter John. Hyggelig å treffe deg, Anna. Hyggelig å treffe deg også, John. Hvor er du fra, Anna? Jeg er fra Tyskland. Hva med deg? Jeg er fra USA. Det er interessant. Hvor gammel er du, John? Jeg er 28. Og du, Anna? Jeg er 25. Hva gjør du for å leve, Anna? Jeg er lærer. Hva med deg, John? Jeg jobber som ingeniør. Det høres fascinerende ut. Takk, Anna. Hva er din favorittfarge? Jeg liker blått. Hva med deg, John? Min favorittfarge er grønn. Interessant valg. Leksjon 2. Hvor kommer du fra? Hei, hvor er du fra? Jeg er fra Tyskland. Hva med deg? Jeg er fra USA. Det er interessant. Har du vært i Tyskland? Nei, det har jeg ikke. Jeg vil gjerne besøke en dag. Du burde. Tyskland har vakre steder å se. Jeg har hørt at maten er fantastisk også. Hva er din favoritt-tyske rett? Min favoritt er schnitzel. Det er en panert kjøttrett. Det høres deilig ut. Finnes det en populær tysk dessert? Ja, schwarzwaldkake er kjent i Tyskland. Jeg har hørt om det. Jeg skal prøve det når jeg besøker. Du blir ikke skuffet. Tyskland har en rik kultur og historie. Jeg er spent på å oppleve det førstehånds. Hva er din favoritt-ting med Tyskland? Jeg elsker festivaler, spesielt Oktoberfest. Jeg har alltid hatt lyst til å delta på Oktoberfest. Det må være mye moro. Det er det definitivt. Du bør komme og bli med på feiringen. Jeg vil definitivt vurdere det. Takk for at du delte, Anna. Du er velkommen, John. Gi meg beskjed hvis du har flere spørsmål om Tyskland. Jeg vil. Takk for gjestfriheten. Leksjon 3. Hvor gammel er du? Hei, hvor gammel er du? Jeg er 22. Og du? Jeg er 29. Føler du deg eldre eller yngre enn din alder? Jeg føler meg yngre. Hva med deg? Jeg føler omtrent det samme. Alder er bare et tall, ikke sant? Det er sant. Det handler mer om hvordan du føler deg inni deg. Absolutt. Så, hva synes du er den beste alderen? Jeg tror hver alder har sin egen skjønnhet og opplevelser. Jeg er enig. Hver alder bringer noe unikt til livet. Definitivt. Det hele er en del av reisen. Leksjon 4. Hva er din favorittfarge? Hei, hva er favorittfargen din? Min favorittfarge er blå. Hva med deg? Jeg liker grønt. Hva liker du med fargen blå? Blå minner meg om havet og gir en følelse av ro. Grønt får meg til å tenke på natur og friskhet. Hva med deg?
Det høres forfriskende ut. Jeg liker hvordan grønt representerer vekst og vitalitet. Blå og grønn er begge beroligende farger. Har du en minst favorittfarge? Jeg er ingen stor tilhenger av oransje. Det føles for levende for min smak. Hva med deg? Jeg er ikke spesielt glad i brunt. Det virker litt kjedelig for meg. Fargepreferanser kan variere fra person til person. Det er interessant, ikke sant? Absolutt. Alle har sine unike preferanser. Det bidrar til skjønnheten i mangfoldet. Egentlig. Farger kan fremkalle forskjellige følelser og ha forskjellige betydninger. Leksjon 5. Hva gjør du for å leve? Hei, hva gjør du for å leve? Jeg jobber i et markedsføringsbyrå. Hva med deg? Jeg er ingeniør. Hva liker du mest med jobben din? Jeg elsker kreativiteten og problemløsningen som er involvert i markedsføring. Det høres interessant ut. Hva er ditt hovedansvar? Jeg håndterer kampanjer på sosiale medier og analyserer markedstrender. Det er en avgjørende rolle. Hva med deg? Hva gjør en ingeniør? Ingeniører designer og bygger ting, som strukturer eller maskiner. Jeg synes det er givende å bringe ideer til liv gjennom ingeniørfag. Leksjon 6. Jeg jobber på et markedsføringsbyrå. Hei, hyggelig å se deg igjen. Hvordan går det med jobben? Det går bra. Jeg jobber i et markedsføringsbyrå. Det høres spennende ut. Hva slags markedsføring spesialiserer du deg på? Vi fokuserer på digital markedsføring og kampanjer på sosiale medier. Det er et viktig område i dagens digitale tidsalder. Hva er din rolle i byrået? Jeg er en innholdsskaper. Jeg skriver og designer engasjerende innhold for kunder. Det er flott. Kreativitet må være en stor del av jobben din. Ja, det er det. Jeg liker å komme med innovative ideer for våre kunder. Jeg kan forestille meg. Markedsføring handler om å fange oppmerksomhet og skille seg ut. Nøyaktig. Det er et dynamisk felt som krever konstant tilpasning. Hva synes du er mest utfordrende med å jobbe i et markedsføringsbyrå? Å holde tritt med de stadig skiftende trendene og algoritmene kan være utfordrende. Jeg kan se hvordan det vil kreve kontinuerlig læring og holde seg oppdatert. Definitivt. Det er viktig å holde seg foran kurven i den digitale verden. Hvordan måler du suksess i din rolle? Vi sporer viktige resultatindikatorer, KPIer, som engasjement og konverteringer. Det er viktig å ha målbare resultater for å måle effektiviteten til kampanjer. Absolutt. Det hjelper oss med å optimalisere strategier og levere bedre resultater for kundene. Det høres ut som et fartsfylt og givende felt å være i. Ja, det kan være intenst, men jeg synes det er tilfredsstillende å se virkningen av arbeidet vårt. Det er fantastisk. Jeg er glad for at du nyter arbeidet ditt i markedsføringsbyrået. Leksjon 7. Hva er dine karrieremål? Hei, hva er karrieremålene dine? Målet mitt er å bli markedssjef. Det er flott. Hvordan planlegger du å oppnå det? Jeg tar sikte på å få mer erfaring og ta på meg lederroller. Å utvikle dine ferdigheter og kompetanse vil være viktig. Ja, kontinuerlig læring og profesjonell vekst er avgjørende.
Har du noen spesifikke områder du ønsker å spesialisere deg på? Jeg vil fokusere på digital markedsføring og dataanalyse. Det er et smart valg. Disse ferdighetene er i høy etterspørsel. Takk skal du ha. Hva med deg, John? Hva er dine karrieremål? Jeg ønsker å bli prosjektleder innen mitt felt. Det er en viktig rolle. Hvordan planlegger du å nå den posisjonen? Jeg jobber med å forbedre lederskap og kommunikasjonsevner. Det er viktig for å administrere team og prosjekter effektivt. Ja, jeg tror sterke mellommenneskelige ferdigheter er avgjørende i enhver lederrolle. Absolutt. Lykke til med å nå dine karrieremål, John. Takk, Anna. Samme til deg. La oss støtte hverandre underveis. Leksjon 8. Hva liker du å gjøre på fritiden din? Hei, hva liker du å gjøre på fritiden din? Jeg liker å lese bøker og gå turer. Hva med deg? Jeg elsker å spille basketball og høre på musikk. Det høres morsomt ut. Spiller du basketball med venner? Ja, jeg spiller ofte med en vennegjeng på den lokale domstolen. Det må være en fin måte å være aktiv og sosialisere på. Absolutt. Det er en morsom og konkurransedyktig måte å slappe av på. Og hva slags bøker liker du å lese? Jeg er tilhenger av fantasy-romaner og science fiction. Disse sjangrene tilbyr mye fantasi og eskapisme. Ja, de tar meg med til forskjellige verdener og vekker kreativiteten min. Det er fantastisk. Lesing er en fantastisk måte å slappe av og lære på. Det er det definitivt. Hva synes du er morsomst med å gå? Jeg elsker å være utendørs og utforske nye steder til fots. Turgåing lar deg sette pris på naturens skjønnhet, ikke sant? Ja, det er en fredelig og forfriskende opplevelse for meg. Det er flott. Vi trenger alle øyeblikk av ro i livene våre. Absolutt. Det hjelper til med å rydde sinnet og finne balanse. Jeg kunne ikke være mer enig. Det er viktig å prioritere egenomsorg. Egentlig. Å finne aktiviteter vi elsker er nøkkelen til et tilfredsstillende liv. Godt sagt, Anna. La oss fortsette å ta tid til hobbyene våre. Definitivt. John, livet er bedre når vi gjør det som gir oss glede. Leksjon 9. Er du interessert i sport? Hei, er du interessert i sport? Egentlig ikke. Jeg er mer interessert i kunst og musikk. Hva med deg? Ja, jeg elsker sport. Spiller og ser på dem. Hvilke idretter liker du å spille? Jeg liker å spille basketball og fotball mest. Det er flott. Spiller du dem med venner eller på et lag? Jeg spiller basketball med venner og fotball på et lokalt lag. Sport kan være en fin måte å holde seg i form og ha det gøy. Definitivt. Det er også en god måte å knytte bånd til andre på. Jeg kan se hvordan lagidrett kan bygge sterke forbindelser. Ja, teamarbeid og kameratskap er viktig i idrett. Hvilke idretter liker du å se på? Jeg liker å se basketball, fotball og amerikansk fotball. Å se på sport kan være spennende, spesielt under mesterskap. Ja, atmosfæren og forventningen er utrolig.
Jeg kan sette pris på lidenskapen og dyktigheten til idrettsutøvere. Sport kan også lære verdifulle livsleksjoner, som disiplin og utholdenhet. Det er sant. Idrett har en måte å bringe folk sammen på. Absolutt. De har et eget universelt språk. Selv om jeg ikke er interessert i sport, kan jeg forstå appellen deres. Det er helt greit. Vi har alle forskjellige interesser og lidenskaper. Egentlig, det er det som gjør oss unike og mangfoldige. Nøyaktig. Så, hva er din favorittform for kunst eller musikk? Jeg liker å male og høre på klassisk musikk. Det høres fantastisk ut. Kunst og musikk har sin egen skjønnhet og uttrykk. Det gjør de definitivt. Det er en glede å fordype meg i dem. Det er flott at vi kan sette pris på forskjellige ting og lære av hverandre. Absolutt. Forskjellene våre gjør samtalene våre interessante og berikende. Jeg kunne ikke vært mer enig, Anna. La oss fortsette å dele og lære sammen. Leksjon 10. Hva er din favoritthobby? Hei, hva er din favoritthobby? Min favoritthobby er å male. Hva med deg? Jeg liker å spille gitar. Hva liker du med å male? Jeg elsker å uttrykke meg gjennom farger og skape noe unikt. Det er nydelig. Maleri lar deg slippe løs kreativiteten din. Ja, det er en form for avslapping og selvuttrykk for meg. Det er fantastisk. Har du et favorittemne eller stil? Jeg liker å male landskap og bruke livlige farger. Det høres nydelig ut. Naturen kan være en stor inspirasjon. Definitivt. Det gir meg en følelse av fred og inspirasjon. Hva liker du med å spille gitar? Jeg elsker melodien og rytmen det skaper. Det er beroligende for meg. Musikk har en måte å berøre sjelen på. Har du en favorittsjanger? Jeg liker å spille akustisk og klassisk musikk mest. Det er flott. Gitaren er allsidig og kan passe ulike sjangre. Ja, det er et allsidig instrument som gir mulighet for individuell tolkning. Absolutt. Det er utrolig hvordan hobbyer kan gi oss glede, oppfyllelse. Jeg er enig. De gir en flukt og en følelse av prestasjon. Det er viktig å få tid til aktiviteter som gjør oss lykkelige. Ja, hobbyer hjelper oss å lade opp og finne balanse i livene våre. De lar oss også utforske lidenskapene våre, oppdage nye talenter. Det er sant. Hobbyer kan føre til personlig vekst og selvoppdagelse. La oss fortsette å pleie hobbyene våre, omfavne lidenskapene våre. Definitivt. John, livet er morsommere når vi forfølger det vi elsker. Leksjon 11. Når våkner du vanligvis? Hei, når våkner du vanligvis? Jeg pleier å våkne 7:00. Hva med deg? Jeg våkner 6:00 for å starte dagen. Har du en morgenrutine? Ja, jeg liker å ta en kopp kaffe og strekke litt. Det høres ut som en fin måte å starte dagen på. Noen spesiell grunn til å våkne 7:00? Jeg synes det gir meg nok tid til å forberede meg på dagen fremover. Det er et godt poeng. Å ha en rutine kan hjelpe med produktiviteten.
Nøyaktig. Det gir en positiv tone for resten av dagen. Jeg er enig. Synes du det er lett å våkne opp på den tiden? Ja, jeg har utviklet en vane med å våkne tidlig over tid. Det er imponerende. Konsistens er nøkkelen når det gjelder søvnplaner. Definitivt. Det bidrar til å opprettholde en sunn søvnvåkningssyklus. Hva med helgene? Sover du inn eller holder deg til samme tidsplan? Jeg prøver å opprettholde en lignende vekketid selv i helgene. Det er en god tilnærming for å opprettholde konsistens. Det hjelper meg å holde meg i rytme og få mest mulig ut av dagene mine. Jeg kan forstå det. Å etablere en rutine kan være gunstig. Ja, det gir struktur og hjelper meg å holde meg organisert. Vel, det virker som om du har funnet en rutine som fungerer for deg. Ja, det fungerer bra for min livsstil og produktivitet. Det er flott å høre. En god morgenrutine setter tonen for dagen. Absolutt. Det hjelper meg å føle meg mer forberedt og fokusert. Takk for at du delte, Anna. Jeg kan prøve å våkne 7:00 også. Du er velkommen, John. Å finne en rutine som passer deg kan gjøre en forskjell. Leksjon 12. Hvordan starter du dagen? Hei, hvordan starter du dagen din? Jeg starter dagen med en sunn frokost. Hva med deg? Jeg liker å starte dagen med litt lett trening. Det er en fin måte å gi deg energi om morgenen. Ja, det hjelper meg å føle meg våken og klar for dagen. Har du en bestemt treningsrutine du følger? Jeg pleier å jogge eller strekke meg hjemme. Det høres ut som en god måte å få kroppen til å bevege seg på. Det er viktig å være aktiv og ta vare på helsen vår. Jeg er enig. Trening har mange fordeler for vårt velvære. Etter trening liker jeg å ta en dusj og kle på meg. Det er en fin måte å friske opp og forberede seg på dagen. Det hjelper meg å føle meg mer våken og klar til å takle oppgaver. Jeg liker å lage en oppgaveliste for å prioritere oppgavene mine. Det er en fin måte å holde seg organisert og fokusert på. Ja, det hjelper meg å holde meg på sporet og være produktiv. Har du noen spesielle morgenritualer eller vaner? Jeg liker å nippe til en kopp te mens jeg leser en bok. Det høres ut som en fredelig og hyggelig måte å starte dagen på. Det hjelper meg å slappe av og sette en positiv tone for morgenen. Det er fantastisk. Det er viktig å finne øyeblikk av ro. Absolutt. Det bidrar til å balansere dagens travelhet. Det virker som om du har en god morgenrutine, Anna. Takk, John. Det fungerer bra for meg. Hva med deg? Jeg tror å innlemme trening og bli organisert er nøkkelen for meg. Det er flott, John. Hver person har sin egen måte å starte dagen på. Egentlig. Det handler om å finne det som fungerer best for oss individuelt. Nøyaktig. La oss fortsette å prioritere trivsel og produktivitet. Absolutt, Anna. Her starter vi hver dag med en positiv tone. Leksjon 13. Hvordan er morgenrutinen din? Hei, hvordan er morgenrutinen din?
Jeg våkner, pusser tennene og vasker ansiktet. Det er en god måte å starte dagen på. Hva er det neste? Jeg spiser en rask frokost og lager en kopp kaffe. Frokost og kaffe er avgjørende for energi. Hva gjør du etterpå? Jeg kler meg på meg og gjør noen minutter med meditasjon. Meditasjon kan hjelpe med fokus og avslapning. Eventuelle andre aktiviteter? Jeg sjekker e-postene mine og lager en oppgaveliste for dagen. Å holde seg organisert er viktig. Hva med trening? Jeg gjør litt lett stretching eller yoga hjemme. Streking er en fin måte å vekke kroppen på. Noe annet? Før jeg drar, samler jeg eiendelene mine og drar ut. Det høres ut som en enkel og effektiv morgenrutine. Ja, det hjelper meg å føle meg forberedt og klar for dagen. Det er viktig å etablere en rutine som fungerer for deg. Absolutt. Det gir en positiv tone for resten av dagen. Takk for at du delte, Anna. Jeg kan innlemme noe av rutinen din. Du er velkommen, John. Å finne en rutine som passer deg er gunstig. Leksjon 14. Hva gjør du før du legger deg? Hei, hva gjør du før du legger deg? Jeg liker å slappe av ved å lese en bok. Lesing kan være en fin måte å slappe av på. Noen spesifikk sjanger du liker? Jeg liker fiksjon og mysterieromaner mest. Det høres spennende ut. Lesing kan transportere deg til forskjellige verdener. Ja, det hjelper meg å koble meg fra dagens stress. Har du en bestemt tid du liker å legge deg? Jeg prøver å legge meg rundt klokka 22. Hva med deg? Jeg har som mål å sove klokka 23 for en god natts søvn. Det er et godt mål. Tilstrekkelig søvn er viktig for generell velvære. Absolutt. Det hjelper oss å lade opp og være mer produktive. Før sengetid liker jeg også å dempe lysene og skape en rolig atmosfære. Det er en god praksis. Å skape et beroligende miljø kan fremme søvn. Ja, det hjelper å signalisere til kroppen min at det er på tide å slappe av og slappe av. Har du noen andre ritualer eller vaner før sengetid? Jeg gjør noen minutter med stretching eller mild yoga. Streking kan bidra til å frigjøre spenning og forberede kroppen på hvile. Nøyaktig. Det hjelper meg å slappe av musklene og roe tankene mine. Det er flott. Det er viktig å finne ritualer som fungerer for deg. Egentlig. De kan bidra til å signalisere til kroppene våre at det er på tide å sove. Det virker som om du har en beroligende leggetidsrutine, Anna. Takk, John. Det hjelper meg å få en avslappende natts søvn. Hva med deg? Jeg liker å koble fra skjermene og høre på beroligende musikk. Det høres ut som en fredelig måte å forberede seg på søvn. Det hjelper meg å slappe av fra dagens aktiviteter. Det er fantastisk, John. La oss fortsette å prioritere søvnen vår for en bedre morgendag. Absolutt, Anna. Her er avslappende netter og forfriskede morgener. Leksjon 15. Hva er din favoritt-type mat? Hei, hva er din favoritt-type mat? Jeg elsker italiensk mat. Hva med deg? Jeg liker meksikansk mat.
Hva liker du med italiensk mat? Jeg elsker de rike smakene og mangfoldet av pastaretter. Meksikansk mat har dristige smaker og krydder. Hva er din favoritt italienske rett? Jeg kan aldri motstå en klassisk spaghetti bolognese. Det er et deilig valg. Jeg liker taco i meksikansk mat. Er det noen grunn til at du liker italiensk mat? Jeg setter pris på enkelheten og bruken av ferske ingredienser. Meksikansk mat legger også vekt på ferske ingredienser og livlige farger. Koker du italienske retter hjemme? Ja, jeg liker å lage hjemmelagde pizzaer og pastaretter. Det høres herlig ut. Jeg liker å lage hjemmelage guacamole og enchiladas. Hva er din favoritt meksikanske rett? Jeg elsker en god tallerken kyllingfajitas med alle påleggene. Det er et smakfullt valg. Meksikansk mat tilbyr et bredt utvalg av alternativer. Har du prøvd andre retter? Jeg har også likt japansk mat, spesielt sushi. Sushi er et populært valg. Det er flott å utforske forskjellige smaker. Er det noe kjøkken du vil prøve? Jeg vil gjerne prøve autentisk indisk mat en dag. Indisk mat tilbyr en rekke aromatiske krydder og smaker. Hva er din favoritt italienske dessert? Tiramisu er definitivt min favoritt italienske dessert. Det er et klassisk valg. I meksikansk mat er churros en populær godbit. Har du en favorittrestaurant for italiensk mat? Det er en koselig italiensk trattoria i sentrum som jeg elsker å besøke. Det høres fantastisk ut. Jeg liker å gå til en lokal meksikansk taqueria. Å prøve nye retter er alltid spennende, er det ikke? Absolutt. Det er en deilig måte å oppleve forskjellige kulturer på. Egentlig. Mat har en måte å bringe folk sammen på. La oss fortsette å utforske nye smaker. Jeg er helt enig, John. Her er for å nyte verdens kjøkken. Leksjon 16. Har du en favorittsesong? Hei, har du en favorittsesong? Ja, jeg elsker vårsesongen. Hva med deg? Jeg nyter høstsesongen mest. Hva liker du med våren? Jeg elsker å se blomster blomstre og føle varmen komme tilbake. Høsten har vakkert løvverk og kjøligere temperaturer. Noen spesielle aktiviteter du liker om våren? Jeg liker å gå turer og piknik i parken om våren. Det høres herlig ut. Om høsten liker jeg fotturer og epleplukking. Hva er din favorittting med våren? Jeg liker følelsen av fornyelse og ny begynnelse som følger med det. Høsten gir en koselig atmosfære og høstglede. Noen spesiell grunn til at våren er din favoritt? Det er en tid da naturen blir levende, og alt føles levende. Høsten har en spesiell skjønnhet ettersom naturoverganger og blader endrer farge. Har du noen favoritt-vårtradisjoner? Jeg elsker å feire påske med familien min og fargeegg. Det høres ut som en morsom tradisjon. Om høsten liker jeg gresskarutskjæring til halloween. Er det noe du ikke liker med våren? Jeg er ikke tilhenger av allergier som noen ganger kommer med våren. Om høsten kan det hende at noen mennesker ikke liker å røyke blader. Hva er din favoritt-vårblomst?
Jeg elsker tulipaner. De gir så mye farge og glede. Om høsten er solsikker en personlig favoritt. Har du en favorittaktivitet på våren? Jeg liker hagearbeid og plante blomster i løpet av den sesongen. Hagearbeid er en fin måte å få kontakt med naturen på. Om høsten liker jeg å besøke gresskarlapper. Noen andre tanker om våren? Det er en sesong med håp og nye begynnelser, som jeg synes er inspirerende. Høsten har en nostalgisk og koselig følelse som jeg synes er trøstende. La oss fortsette å sette pris på skjønnheten i hver sesong. Jeg er enig, John. Hver sesong har sin egen sjarm. Her er det for å nyte naturens sykluser. Leksjon 17. Hva er din favorittferie? Hei, hva er din favorittferie? Julen er min favorittferie. Hva med deg? Jeg elsker Halloween mest. Hva liker du med julen? Jeg liker de festlige dekorasjonene og ånden av å gi. Halloween har kostymer og trikkordtreat. Noen spesielle juletradisjoner du liker? Jeg elsker å dekorere juletreet og bake feriekaker. Halloween har gresskarutskjæring og skumle filmmaraton. Hva er din favorittting med jul? Jeg elsker å tilbringe tid med familien og utveksle gaver. Halloween har en morsom og leken atmosfære. Er det noen grunn til at julen er din favoritt? Det er en tid med varme, kjærlighet og verdsatte tradisjoner. Halloween gir mulighet for kreativitet og omfavnelse av fantasien din. Har du noen favoritt-julefilmer? Jeg liker å se Home Alone og It's a Wonderful Life. Halloween-filmer som Hokus Pokus og Nightmare Before Christmas er klassikere. Er det noe du ikke liker med julen? Jeg er ikke tilhenger av det kalde været som ofte følger med det. I Halloween kan det hende at noen mennesker ikke liker skumle filmer eller hjemsøkte hus. Har du en favoritt-julesang? Jingle Bells er en klassiker som alltid setter meg i ferieånden. Halloween har fengende melodier som Monster Mash og Thriller. Har du en favoritt-julebit? Jeg elsker å unne meg godteristokker og varm sjokolade i løpet av julen. Halloween-godbiter som godterimeg og sjokoladebarer er alltid en fryd. Noen andre tanker om julen? Det er en tid for å verne om kjære og skape varige minner. Halloween gir mulighet for moro og spenning, omfavner vår lekne side. La oss fortsette å nyte favorittferiene våre. Jeg er enig, John. Hver ferie har sin egen magi. Her er det for å feire sesongens glede. Leksjon 18. Liker du å gå på fester? Hei, liker du å gå på fester? Ja, jeg elsker å gå på fester. Hva med deg? Fester er egentlig ikke min greie. Hva liker du med fester? Jeg liker å sosialisere og møte nye mennesker. Jeg foretrekker mindre sammenkomster. Noen spesifikke typer fester du liker? Jeg liker bursdagsfester og høytidsfeiringer mest. Jeg synes mer intime sammenkomster som middagsselskaper er morsomme. Hva er din favorittting med fester? Jeg liker den livlige atmosfæren og sjansen til å ha det gøy. Jeg foretrekker roligere innstillinger for samtaler. Noen minneverdige festopplevelser?
Jeg dro en gang på en kostymefest og hadde det veldig bra med å kle meg ut. Det høres ut som en morsom opplevelse. Jeg foretrekker uformelle sammenkomster. Er det noe du ikke liker med fester? Noen ganger kan det bli for overfylt eller steiende for min smak. Jeg kan forholde meg til det. Støynivået kan være overveldende for meg. Har du et favorittfestspill? Jeg liker å spille sjarader og triviaspill på fester. Jeg synes brettspill eller kortspill er morsommere. Noen andre tanker om fester? De er en fin måte å feire og skape varige minner. Jeg foretrekker roligere innstillinger for meningsfulle samtaler. La oss fortsette å nyte våre foretrukne sosiale innstillinger. Jeg er enig, John. Det er viktig å finne det som gir oss glede. Her er det å feire på våre egne unike måter. Leksjon 19. Hva er ideen din om en morsom helg? Hei, hva er ideen din om en morsom helg? Jeg elsker å tilbringe tid utendørs og gå på tur. Hva med deg? Jeg liker å slappe av hjemme og se på film. Hva liker du med fotturer? Jeg liker å være i naturen og følelsen av eventyr det bringer. Å se på film hjelper meg å slappe av og nyte fengslende historier. Noen spesifikke turmål du liker? Jeg elsker å utforske nasjonalparker og naturskjønne stier i nærheten. Jeg foretrekker koselige filmkvelder med en bolle med popcorn. Hva er din favoritt-ting med fotturer? Jeg elsker den friske luften og den vakre utsikten underveis. Filmer lar meg unnslippe virkeligheten og fordype meg i forskjellige verdener. Noen minneverdige turopplevelser? Jeg gikk en gang til toppen av et fjell og var vitne til en fantastisk soloppgang. Det høres ut som en utrolig opplevelse. Jeg liker å oppdage skjulte perler i filmer. Er det noe du ikke liker med fotturer? Noen ganger kan været være uforutsigbart og påvirke turopplevelsen. Jeg kan forstå det. Filmkvelder kan forstyrres av tekniske problemer. Har du en favorittfilmsjanger? Jeg liker eventyr og dramafilmer mest. Jeg er tilhenger av sci-fi og komediefilmer. Andre tanker i helgene? Helgene er en sjanse til å lade opp og gjøre ting vi elsker. Jeg er enig. Det er viktig å finne aktiviteter som gir oss glede og avslapning. La oss fortsette å nyte våre ideelle helger. Absolutt. John, her er helger fylt med eventyr og fritid. Leksjon 20. Har du en bestevenn? Hei, har du en bestevenn? Ja, jeg har en bestevenn. Hva med deg? Jeg har noen nære venner, men ingen bestevenn. Hva liker du med å ha en bestevenn? Jeg liker å ha noen jeg kan stole på og dele alt med. Det er hyggelig å ha en nær vennekrets for støtte. Noen spesifikke egenskaper du setter pris på i din bestevenn. Jeg setter pris på deres lojalitet, forståelse og sans for humor. Det er viktige egenskaper i ethvert vennskap. Er det et spesielt minne du har med din bestevenn? Vi tok en gang en biltur sammen og hadde det veldig gøy å utforske nye steder. Det høres ut som en minneverdig opplevelse. Jeg setter pris på øyeblikkene tilbrakt med mine nære venner. Noen spesiell grunn til at denne personen er din beste venn?
Vi har vært gjennom opp- og nedturer sammen og har alltid vært der for hverandre. Det er et sterkt bånd å ha. Jeg verdsetter tilliten og støtten til vennene mine. Har du noen råd om å finne en bestevenn? Jeg tror det er viktig å være åpen, ekte og tålmodig når det gjelder å bygge vennskap. Jeg er enig. Det tar tid og krefter å utvikle dype forbindelser. Noen andre tanker om bestevenner? Beste venner er som familie, og de gjør livet mer meningsfylt. Å ha nære venner gir glede og støtte til livene våre. La oss fortsette å verne om vennskapene vi har. Absolutt. John, her er livslange vennskap og delte opplevelser. Leksjon 21. Har du reist internasjonalt? Har du reist internasjonalt? Ja, det har jeg. Hva med deg? Nei, jeg har ikke reist internasjonalt ennå. Hvor har du vært? Jeg har vært i Frankrike, Italia og Japan. Noen spesiell grunn til at du ikke har reist internasjonalt? Jeg har ikke hatt mulighet eller tid til å planlegge en tur. Noen favorittsteder du har besøkt? Jeg elsket å utforske de historiske stedene i Roma, Italia. Hva med deg? Jeg håper å besøke Japan en dag. Noen minneverdige opplevelser fra dine internasjonale reiser? Jeg hadde en fantastisk tid å prøve tradisjonell fransk mat i Paris. Det høres utrolig ut. Jeg gleder meg til å oppleve forskjellige kulturer. Noen reisemål på bucketlisten din? Jeg vil gjerne besøke Hellas og utforske de vakre øyene. Hva med deg? Jeg vil gjerne besøke Australia og se Great Barrier Reef. Noen reisetips til noen som planlegger en internasjonal tur? Undersøk de lokale skikkene og lær noen grunnleggende setninger på det lokale språket. Det er et godt råd. Andre tanker om internasjonale reiser? Det utvider perspektivet ditt og lar deg sette pris på forskjellige kulturer. Jeg er enig. La oss fortsette å utforske verden og lage minner gjennom reiser. Absolutt. John, her er spennende opplevelser og oppdagelse av nye steder. Leksjon 22. Foretrekker du strandferier eller byturer? Jeg har alltid hatt lyst til å besøke Paris. Foretrekker du strandferier eller byturer? Jeg liker begge deler, men jeg lener meg mot byturer. Hva med deg? Jeg er mer en strandferieperson. Hva liker du med byturer? Jeg elsker å utforske museer, prøve forskjellige retter, oppleve det travle bylivet. Jeg liker å slappe av på stranden, svømme og nyte solen. En bestemt by du gjerne vil besøke? Jeg har alltid hatt lyst til å utforske Tokyo, Japan. Hva med deg? Jeg drømmer om å besøke Bora Bora og de fantastiske strendene. Noen minneverdige byturer du har vært på? Jeg hadde en fantastisk tid med å utforske Barcelona og dens unike arkitektur. Det høres utrolig ut. Noen favoritt-stranddestinasjoner du har vært på? Jeg elsket de hvite sandstrendene på Maldivene. Noen utfordringer du møter på byturer? Å navigere i ukjente byer og håndtere overfylte turiststeder kan være utfordrende. Noen utfordringer du møter på strandferier? Noen ganger kan det være vanskelig å finne et bortgjemt sted på populære strender. Noen tips til noen som planlegger en bytur?
Undersøk og planlegg reiseruten din på forhånd for å få mest mulig ut av tiden din. Noen tips til noen som planlegger en strandferie? Pakk solkrem, badetøy, og ikke glem et badehåndkle. Noen andre tanker om strandferier eller byturer? De tilbyr begge unike opplevelser, og det er flott å ha en balanse mellom avslapning og utforskning. Jeg er enig. La oss fortsette å nyte det beste av strandferier og byturer. Her er uforglemmelige opplevelser. Leksjon 23. Hvordan planlegger du reiseruter? Hvordan planlegger du reiseruter? Jeg undersøker på nettet og ber om anbefalinger. Hva med deg? Jeg stoler vanligvis på reisesider og godbøker. Hva liker du med å forske på nettet? Det gir meg tilgang til et vell av informasjon og anmeldelser fra andre reisende. Godbøker gir detaljert innsikt i populære attraksjoner. Noen spesifikke nettsteder du synes er nyttige. Jeg bruker ofte reisebestillingsnettsteder og leser reiseblogger for anbefalinger. Jeg synes reisefora er nyttige for å få innsidetips. Noen spesielle anbefalinger du verdsetter? Jeg foretrekker anbefalinger fra venner eller lokale som har førstehåndserfaring. Hva med deg? Jeg stoler på anbefalinger fra andre reisende jeg møter underveis. Eventuelle utfordringer du møter når du planlegger reiseruter? Det kan være overveldende med så mange alternativer og begrenset tid. Står du overfor noen utfordringer? Noen ganger er det vanskelig å finne attraksjoner utenfor allfarvei. Noen tips til noen som planlegger en reiserute? Prioriter stedene du må besøke, og vær fleksibel for å imøtekomme uventede funn. Det er et godt råd. Noen andre tanker om planlegging av reiseruter? Det er spennende å forske og planlegge, men gi rom for spontanitet og utforskning. Jeg er enig. La oss fortsette å planlegge eventyrene våre og skape minneverdige reiseopplevelser. Absolutt. John, her er godt planlagte reiseruter og uforglemmelige reiser. Leksjon 24. Følger du en bestemt treningsrutine? Følger du en bestemt treningsrutine? Ja. Jeg gjør en blanding av kondisjonstrening og styrketrening. Hva med deg? Jeg foretrekker å fokusere på kondisjonstrening. Hva liker du med treningsrutinen din? Det hjelper meg å forbedre utholdenheten min og bygge styrke. Hva med deg? Hjertetrening får meg til å føle meg energisk og fremmer hjertehelsen. Noen spesifikke øvelser du liker? Jeg liker å løpe, sykling og HIIT-treningsøkter. Hva med deg? Jeg elsker å gå lange løp og spille sport som basketball. Noen utfordringer du står overfor med treningsrutinen din? Å finne tid til å passe inn i treningsøktene kan være en utfordring med en travel timeplan. Hva med deg? Noen ganger kan det være vanskelig å holde seg motivert til å trene regelmessig. Noen tips til noen som ønsker å starte en treningsrutine? Start med aktiviteter du liker og sett realistiske mål. Konsistens er nøkkelen. Hva med deg? Jeg synes det er nyttig å angi spesifikke treningstider og finne en treningskompis for ansvarlighet. Noen andre tanker om kondisjon og trening? Det er viktig å lytte til kroppen din og prioritere generell velvære. La oss fortsette å være aktive og ta vare på oss selv.
Jeg er enig. Her er en sunn og aktiv livsstil. Leksjon 25. Er du tilhenger av utendørsaktiviteter? Er du tilhenger av utendørsaktiviteter? Ja, jeg elsker fotturer og sykling. Hva med deg? Jeg liker også utendørsaktiviteter. Hva liker du med fotturer? Jeg elsker å være omgitt av naturen og følelsen av eventyr det bringer. Sykling er min favoritt utendørsaktivitet. Hva liker du med det? Sykling lar meg utforske nye steder og holde meg aktiv samtidig. Noen favoritt-turstier du har vært på? Jeg hadde en fantastisk opplevelse å vandre Grand Canyon. Hva med deg? Jeg elsket å vandre i de sveitsiske alpene. Noen minneverdige sykkelruter du har prøvd? Jeg likte å sykle langs kysten i California. Noen utfordringer du står overfor med utendørsaktiviteter? Værforhold kan noen ganger påvirke utendørsplaner. Hva med deg? Å finne passende sykkelstier kan noen ganger være en utfordring. Noen tips til noen som er interessert i fotturer eller sykling? Start med nybegynnervennlige stier og sørg for å pakke nødvendigheter som vann og solkrem. Det er et godt råd. Noen andre tanker om friluftsliv? De gir en fin måte å holde seg aktiv på, få kontakt med naturen og stresse ned. Jeg er enig. La oss fortsette å nyte naturen og utforske nye opplevelser. Absolutt. John, her er spennende fotturer, spennende sykkelturer og uforglemmelige utendørsopplevelser.